Og yo lads, hva skjer? Og velkommen til en liten støttevideo for alle dere her ute som har opplevd det jeg har opplevd. Og vi snakker nå om vold i hjem. Det er en veldig vanskelig video å egentlig legge ut for min del. Den er ikke min, den er hentet fra nettet, men jeg ønsker å dele den med dere her ute. Og for alle dere som har opplevd altså vold i hjemmet, om den er psykisk, fysisk, seksuell overgrep, mishandling, alt som defineres som vold eller er barnesvikt, omsorgssvikt mot barn, vennlig si ifra. Det er ikke noe galt å si ifra. Og hvis du er en av de der ute som kjenner til noen som har opplevd enten vold, slik jeg har gjort, eller kjenner noen som har opplevd det, så si ifra. Vær så snill. You're biting your tongue. You've spent a lifetime stuck in silence, afraid you'll say something wrong. If no one ever hears it, how we gonna learn your song? So come on, come on, come on, come on. You've got a heart as loud as lying, so why let your voice be tamed? Maybe we're a little different, there's no need to be ashamed. You've got the light to fight the shadow, so stop hiding. TV and the radio to play our tune again. It's about time we